Good morning! Klokken er 07.26. Jeg skal starte en ny 24-timers-video i dag, og det går ut på å kun spise våroljer i 24 timer. Ikke sikkert det er så veldig spennende, men jeg har veldig lyst til å lage slik 24-timers-video der jeg spiser én ting i 24 timer. For eksempel bare Snickers og lignende. Så hvis dere har noen forslag, hiv dere ned i kommentarfeltet og gjerne kom med forslag. Abonner gjerne på kanalen hvis du er ny og følger for det, og klarer vi å bikke 300 likes på denne videoen her. Det hadde betydet veldig mye. Kameraet er litt kaldt, for det har vært ute i bil. Første vårrullene vi skal starte med er den her. First Price kyllingvårrull. Jeg har aldri laget den før. Og så står det du kan ta dem i frityrkoker eller stekeovn. Men jeg tror faktisk vi skal kjøre den i airfryer. Hvis vi tar den sånn ca. 200 grader i sånn 15 minutter i airfryer, så tenker jeg det kanskje går greit. Vi starter med to luringer. Det er rett og slett fordi magen min er helt crazy i dag. Så vi starter med to. Grei frokost det. De ser jo gode ut da. Det er lenge siden jeg spiste vårrull nå, altså. Har du en airfryer, så er det beste du kan kjøpe til airfryeren din, altså. Look at those! 200 grader. Så skal jeg slurpe i meg litt cola zero. Sjekk deg sånn at det løper ned i dag, da. Her må bilen måkes fram. Og generelt gården. Da er den ferdig. Lukter ganske godt også. Etter frokosten skal jeg sette meg ned. Jeg skal gjøre noe regnskap for februar, og så skal jeg redigere en video. Det er eneste planen jeg har nå etterpå. Og så tror jeg at jeg skal chille en time eller to. Sånn jeg var med seg gjør. Fordi det er en grunn til at jeg våkner nå. Det er fordi jeg har så elendig døgnrytme. Fortsatt ganske varmt, sier. De som har følt meg på Twitch og er innom streamene mine, jeg har streamet veldig mye siste tiden. Nesten sånn 14 dager på rad. Når jeg sier nesten, så betyr det at jeg har et par dager innimellom meg fri. Jeg har jo opplevd at jeg har liksom måttet stoppe sånn før jeg har slitt med svimmelhet. Så jeg var jo tok blodprøve her. Jeg kan fortsatt se det litt. For å sjekke liksom hva det er. For ja, det blir vel en uke siden nå. Så jeg sitter og venter på noen prøvesvar og lurer på hva i alle dager er det. Jeg har jo snakket om det tidligere i desember også, at jeg sleit litt med hodet. Men det er ikke noe jeg bekymrer meg over. Det bare hadde vært veldig fint å vite hva det eventuelt kan være. Ellers så er alt topp. Jeg har trent 3 ganger i uka. Hver eneste uke siden sydenturen, det er jeg veldig fornøyd med. Jeg hadde nyttårsforsett, der jeg snakket om at jeg skulle bli flinkere med proteiner, og flinkere med fullføre treninga mi. For vanligvis bare jeg trente 2 ganger i uka, og sånn sluntret øynene på proteinene. Og det har vært så mye bedre hittil i år. Og vi er jo snart allerede i mars, dere. Tenkte dere det? Mars, april, mai, juni, så er vi fadde med sommer igjen. De var litt smakløse, men jeg likte veldig godt liksom, når de var så crispy. Jeg elsker våroljer. Men en eller annen saus, soyasaus eller noe duppende i der, så hadde det vært perfekt. Jeg har siste tiden drevet sett på nye frisyrer, for jeg har lyst til å gjøre noe med håret. Jeg har jo snakket om at jeg har lyst til å bleike det opp igjen. Men så fant jeg et bilde, jeg husker aldri hva den heter, det er en type frisyren her. Men håret mitt er fortsatt veldig skadd. Så jeg er ganske sikker på at frisøren ikke vil rote så veldig mye opp i håret med farver akkurat at the moment. Kanskje senere. Hvilke dip bruker man egentlig til våroljer? Det er kanskje sånn sweet chili. Jeg tenkte soyasaus, men sweet chili er det kanskje sånn sweet chili dip. Jeg drev å snakke med en kompis som heter Lasse om å muligens starte med bulking til høsten igjen. Og dere som ikke vet hva bulking er, så er det liksom sånn du spiser litt kalorioverskudd for å bygge muskler raskere. Og jeg har aldri prøvd det før, men jeg vurderer det. Vi får se nærmere høsten. Det er fortsatt lenge til høsten. Litt lite smak på det. Jeg trenger en saus til. En 4 av 6, kanskje? 4 av 6. Hvilke YouTuber så du på som har liksom sluttet helt? Ganske mange. Savner litt gamle dager, ass. 2016 var liksom luksus for meg på YouTube. Det var ikke da jeg poppa, men poppa vel i 2018 første gang, tror jeg, med Wish-videoer. Husker ikke. Når jeg sier poppa, så mener jeg liksom at jeg fikk masse visninger, da. Jeg tror det var Wish-videoer i 2018 som startet. Og så var det 24-timers-videoer. Gigantisk matvideoer. Men dere, nå skal jeg redigere video og herje, og så snakkes vi til neste måltid. Vet ikke når det er. Kanskje det blir 4-tida, 5-tida. Kanskje det blir før. Det kommer litt an på. Sånn, nå er klokken blitt akkurat 17.04. Nå er det mange timer siden sist, og jeg har nå hivet 2 sånne våruller fra First Price i airfryer, og våruller, slike våruller fra Rema 1000. Det er våruller med kylling og grønnsaker også, men det er liksom litt sånn annerledes deg da. Så jeg har slengt alle inn i airfryeren da, om ikke annet. Jeg slagde meg ved PC-en, for jeg ble jo aldri ferdig med videoen som skulle redigeres da. Jeg gikk og la meg. Så ja, planen min nå er å redigere videre. Men se på de her vårrullene. Dette er jo de nye som vi ikke har smakt enda. Og så har vi First Price sine. La oss smake på de nye først.
Oi. De var mye mer smakelig. Litt mer spicy. God crispy. Var ikke dumme de. Det kostet sånn 55 eller 60 kroner. Husker ikke helt for pakka med 8 sånne her. Men det var veldig gode. Bare trøkket jeg meg de vårrundene jeg hadde der mens jeg sitter og redigerte video. Skulle egentlig legge ut denne videoen i dag. Men jeg tviler på at denne videoen kommer ut i dag. Jeg likte best First Price vårrullen når det kom til konsistens. Men så likte jeg smaken på kyllingvårrullen, eller sånn den ikke First Price vårrullen fra Rema 1000 mye bedre. Hadde man kombinert de to så hadde det vært perfekt. Jeg må få redigert ferdig denne videoen og så snakkes vi senere. Nå skal jeg trene. Klokken er litt over 8. Jeg er ferdig å redigere video, fått lagt ut videoen. Spilt inn en del til en annen video jeg begynte på i dag, som er sånn 30-dagers video. Og nå skal jeg trene. Så får vi se etter treninga da, om det ikke blir noe mat eller noe sånt. Vårruller på. Vet ikke hvor mange jeg spiser, men jeg gunner på hvertfall. Dårlig økt, men bedre enn ingenting. 21-28. Litt småsulten, men skal ta en dusj hvertfall. Og så se hva jeg gjør. Kanskje jeg går live på Twitch. 21.50. Og jeg har tatt meg en vårrull. Så jeg knekte neglen nå. Sjukt vondt. Og skal spille Warzone, tenkte jeg. Det å airfryer vårrullet funker så sykt bra. Nydelig. De har jo fått noen der i vogn bort på Løten torg her, holdt jeg på å si. Ved Kiwin i Løten. Der hun dame selger vårruller. Jeg har fortsatt ikke vært der da. Og prøvde vårrullene eller noe sånt. Men de skal vist være supergode. Men i dag så er jeg sånn, gidder ingenting. Ok da. Det gikk ikke lang tid før jeg måtte ty til den andre vårrullen. Jeg er skikkelig sulten nå. Skikkelig lyst på alt. Lyst til å bare spise på litt godteriskap her. Klokken er 1. Sitter og gamer Call of Duty. Ser litt på Twitch. Og har tatt meg to vårruller. Tror kanskje det blir siste måltid i dag. Jeg må se litt an. Da kan jeg snakkes litt senere da. Det var skikkelig digg, for jeg begynte å bli ganske sulten. Klokken har blitt ekstremt mye. 3 på natta. Jeg sitter og spilte Warzone med Lynn og Akai frem til nå. Og det har vært gøy, og det var faktisk litt digg å ikke gjøre det på stream, for vanlig streamer jeg samtidig. Det var off-stream denne gangen. Men jeg avslutter videoen nå, for jeg kommer ikke til å spise noe mer. Jeg skal ta oss og gå og legge meg nå. Og jeg blir nok sovende til over klokka 7 i morgen. Eller 6:30, jeg husker ikke når jeg startet videoen en gang. Ok, dere, tusen hjertelig takk for at dere så på videoen, og så snakkes vi snart igjen. Ha det godt. Å, fy faen! Nå banket det noen på vinduet, jeg skal... Nei! Sam! Hørte du sa mamma? Hørte du det? Skål, da! Ja, jeg ser veldig ung ut, men jeg er 20 år. Ja, det er ung, da. Ja, jeg ser ung ut, jeg er 20 år. DØKK! Går med øya lukka, sånn. Det er riktig. Jeg har gått bekken, mann. Æsj, det spruta av trynet.